Takk, president. Jeg har også lyst til å takke representanten Ropstad for et veldig godt innlegg. Vi har det bra i Norge, men vi er jo ikke uten utfordringer. Blant annet så ser vi en ledighet blant unge som er nær tre ganger høyere enn den samlede ledigheten. Og jeg kunne godt tenke meg å høre representanten Ropstads refleksjoner om hvordan vi kan løse denne utfordringen. Ropstad. Takk for et godt spørsmål, og det er helt riktig som representanten sier at ungdomsledigheten er alt for høy. Og det er jo kanskje enda mer alvorlig ettersom det er starten på yrkeskarrieren, og at det er fare for at den dropper helt ut. Og som jeg var inne på i mitt innlegg, så er jo kamp mot for eksempel frafall, dropout, viktig. Og for å bruke matematikken til kunnskapsministeren, så er vel 1 av 3, eller nesten 1 av 4 som dropper ut, og det er i hvert fall viktig å bekjempe. Og da kan man jo for eksempel bruke mer tid på, eller gjøre det lettere å ta kompetansebevis, at man ikke til fullt fagbrev, men at man kan få noe papir i hvert fall som sikrer jobb. Og når det gjelder lærlinger, så KrF er KrF opptatt av å i hvert fall senke arbeidsgiveravgiften. Det kan være ett innspill. Men jeg tror det handler om tidlig innsats, og det betyr jo at hvis du dropper ut, så i stedet for eksempel å bare få sosialhjelp, og that's it, så at den krever aktivitet, eller tilbyr aktivitet, at den kommer på arbeidsmarkedstiltak, at den får enten da hjelp gjennom utdanning eller gjennom arbeid. Det vil være noen tiltak som jeg tror vil funke.